Vi er i 2023, og nå er det mange som bruker mobiltelefon. Ja. Det kamera vi ser her, Egil, hva er det for noe? Det er fra 1850. Mm-hmm. Og det var den gangen man drev med glassplater i stedet for film. Ja. Så det er kanskje lurt oss å titte litt på gamle dager. Ja, det skal vi gjøre. Hvor man fikk foreviget seg på en glassplate, eller våtkopi, som det også var før den tiden. Men fotografi er jo ca. 200 år, godt og vel. Og jeg har ikke noen sånn stor samling, men jeg har tatt vare på ca. 200, som da forteller om epoken i 200 års virke. Det digitale kom jo da i 84, fikk jeg beskjed på, gjennom et tysk tidsskrift. Og da solgte jeg forretningen. Mm. Egil Torgersen, vi er på besøk hos deg. Du er fotograf hele livet? Ja. Mm. Ta opp det kameraet vi så på der. Skal vi kikke litt på dette her? Ja, dette er jo før min tid da. Det er da fra 1850. Og det, som sagt, det var med glassplater. Det eldste kameraet som var i Halden, det er, står nå på Nordiska museet i Stockholm. Ja. Fordi at Halden mindre hadde ikke noe plass til det. Og det første fotografi som er tatt i Halden av et ektepar fra Nøstemark, det finnes også der borte. Og så det skulle vært her, på museet her i Halden. Det var helt oppål. Men jeg har fått, jeg fikk tak i et fra 1850 av en fotografkollega, og det har jeg aldri fotografert med, men hvis jeg går fremover. Men hvis jeg ser på det der først, ja. Hvordan fungerer det? Ja, det fungerer rett og slett at man la inn en glassplate her på, man må tok og lukke bak her. Den kan demonstreres bedre, men den er borte. Den som står på venstre side. Ja, jeg skal hente den, ja. Der er jeg tatt av bakstykket. Og man la inn en glassplate etter formatet da. Dette passer jo da til den kameraen her. Og så lukket man lukket på. Og da ble kameraet seende ut som du ser her. Og da måtte man trekke fram filmen da, ved hjelp av sveive det fram, glassplatene. Kunne legge inn 5 plater av gangen. Og det skulle da fremkalles på vanlig måte med kjemikalier som de gjorde senere også med film. Men før de fremkalte så skulle de ta bildet. Hvordan gjorde de det med det kassa der? Ja, det var på vanlig måte som man tar bilder ellers. Man tar enten høydeformat eller breddeformat. Så kikker man ned i det hullet der da? Ja, det kikker. Og så man ned i glasset her. Ja. Og så det var et på den siden for høydeformat. Ja. Og linsa, det var foran der? Ja, det var åpen linse. Det var en åpen lukker. Ikke noe objektiv. Og det forsøkte jeg også etterlignende. Med det kameraet som står der oppe, ja. Hvor jeg satt inn en planfilm uten objektiv, og resultatet ble faktisk bra. Det ble ikke helt skarpt, men det ble bildet ut av det. Hvor mange sekunder måtte de da ha? Ja, dette var åpent, for å kalle det da? Det var ca. 15 sekunder. Og da måtte man holde øynene åpne, og så måtte man sitte helt stille. Ja, og fotografiapparatet måtte stå på et stativ. Ja, helst det, på grunn av bevegelsene. Så det er stativskruer så i bånd, som det var på senere tid. Hvor mange var som hadde sånne fotografiapparater på den tiden, tror du? Ja, det kan jeg vel ikke, kanskje ikke svare på, men det kan ikke være mange. Nei. I dag er jo fotografiapparatet allemannseie gjennom mobiltelefonen. Ja, det var bare fotografene som hadde slike. Og særlig da de som, det var jo til å begynne med ingen sånne faste fotografer. De møtte opp i gata, og da kom alle folk i gata ut for å la seg fotografere. Og da brukte man den typen her. Mm. Det var jo spennende når det kom. Det var spennende når en fotograf kom. Og jeg har gjengitt mange bilder på data hvor du ser alle folk
i nabolaget og i huset som strømmet til ute i gata for oss å bli fotografert, komme på bildet. Ja. Ja. Senere så ble det motsatt. Da ville alle gjemme seg bort, de ville ikke være med på bildet. Så det var... Etter det apparatet her, hva skjedde ja, da? Ja, da gikk man først over fra våtkopier, hvor man da for eksempel stod på torvet og fotograferte med dette kamera, så gikk man inn i en sånn lukke, hvor man da ordnet med kjemikalier, og så kom man ut med en våt fotografi. Jeg har selv vært med på det. Jeg og min far ble fotografert på torvet av en sånn fotograf i 1936. Så de, det har jeg. Ja, så de fremkalte med en gang? Fremkalte med en gang, ja. Wow. Ja. Så det var stort og noe nytt, vet du. Det bildet har du i arkivet ditt? Ja. Ja. Jeg er jo så stor og holder far i hånda med sixpence og greier, ned på torvet. Jeg står i de gamle drosjene i bakgrunnen. Så gikk det da over til film. Av forskjellige formater. Det begynte jo med Kodak, begynte jo med rullefilm. Ja, har du noe her? Det har vi her. Den. Det er fortsatt en firkantet kasse. Ja, det kunne ta oss både på bredde og høyde på mot. Men nå hadde man fortsatt ikke linse i kamera. Slik at man måtte eksponere på hver gang, og det lyset som slapp inn da, til filmen. Man kunne ikke regulere med noe. Hvordan satt man inn filmen? Hva da, så du? Man hadde vel en film i dette, hvordan ja, satt man? Ja, filmen her, vi måtte da lukke opp her. Jeg kan vise mitt første kamera. Ja, kom igjen. Det ligner. Det ligner, ja. Det er en 1949-modell. Agfa. Og den kjøpte jeg for 25 kroner av en kamerat. Litt ante jeg den gangen at Agfa skulle bli min senere arbeidsgiver. Men det tok jeg det første bildet med, og det ble da skoleeka. Som du ser her nede. Den som jeg gikk i ferge mellom Langbrygga og Sevøya med badegjester. Dette er ditt første bilde? Det første bildet tok. Wow. Da var jeg 14 år. Ja. Og det er Edgar Andersen som sitter ved årene. Og du ser det var ikke nødvendigvis flytevest den gangen. Nei, det var ingen som drukna da. Nei. Ja. Vet du hvor mange bilder du tok med det kameraet der? Jeg tok ikke så veldig mange, fordi at det var jo et økonomisk løft. Ja. Jeg måtte da levere filmen til Ramme Andreasen i Tordenskjolds gate. To hyggelige damer som fremkalte bildene for meg. Og da jeg kom for å hente bildene, så skrøt de alltid av de bildene jeg tatt. Selvfølgelig for at jeg skulle kjøpe en ny film. Det kostet 5 kroner. Mm. Kostet såpass, ja. Ja. Så når jeg ikke hadde ukelønn mer enn på 40 kroner, så... Og det er selvfølgelig mer for det også. Ja. Men 5 kroner på den tiden, det var mye penger. Ja, det var det. Ja. Hvilket årstall snakker vi om da? Det var... Hvilket årstall, tror du? Det var 45. 45, ja. Ja. Mm-mm. Så dette utviklet... Det var egentlig moren min som fikk, jeg kan si at jeg hadde kommet inn med morsmelken, jeg vet ikke, men hun fotograferte meg før jeg lå i dyp barnevogn og oppover. Ja, så det var jo faren din og mor din som var fotointeressert, og så ja. Ble jo du det også. Ja. Lite ante jeg jo at jeg skulle bli fotograf, det var ikke det som var meningen. Jeg skulle bli skomodellør. Jo. Ja. Jeg gikk på modellørlinja i Ørebro. Jeg så en meget god kamerat og en dyktig modellør, han Roger Mivik. Som, da vi kom hjem, da, så hadde vi begynt på import av skotøy. Og da ble det liksom bare 2 dagers arbeidsuke. Og da måtte jeg liksom finne på noe annet. Og da
Jeg kom inn på Søbruksforeningen, og der hadde vi besøk av en tysker som også var interessert i foto. Og vi var ute og tok bilder sammen sånn etter jobben og sånt, og så diskuterte vi med hverandre. Så sa, du bør søke på fotoskolen, sånn. Der jeg kommer fra Bayerwerk i München og i Leverkusen, så har vi egen fotoavdeling og egen fotoskole. Og det gjorde du? Ja. Jeg er den første som har sluttet på Søvre frivillig, tror jeg. For jeg fikk beskjed over disse kollegene at om en uke er du her igjen. Men jeg tok sjansen. Men det skulle ta 3 år før jeg kom inn på skolen. Fordi at jeg søkte for sent. Og imens så hadde jeg jo sagt opp på Søvruks og gikk arbeidsledig noen dager. Så fikk jeg jobb som distriktssjef for Viking redningstjeneste. Frem til jeg kunne begynne på skolen den 2. januar 1964. Da dro jeg til skolen. Om det var riktig eller nei, det vet jeg ikke i dag, men sånn var det, sånn ble det. Mm. Og fotograf ble du? Ja, da jeg var ferdig der nede så fikk jeg fast jobb i firma. Mm. For å så vise norske kunder dømmens produkter og lære dem å kjenne. Og jeg fikk da, skulle også da lære opp personalet til å selge de produktene som Agfa og Gevart den gangen leverte. Mm. Firma hette først Fotoimport. De importerte da Agfa-produkter. Og senere så fusionerte de med det belgiske Gevart fra Mortsel i Belgia. Og da ble det hetende Agfa Gevart. Mm. Agfa er det kanskje mange som lurer på hva det betyr. Og det betyr da Aktengeschlechtschaft für Anilin, for det var jo da et kjemisk firma som var etablert i Leverkusen i Köln. Går det an å oversette det til norsk? Ja. Hva? Ja, det betyr at det er et aksjeselskap for kjemiske produkter. Ja. Mm. Det betyr Agfa. Ja. Mm. Gevart, som de fusjonerte med i Belgia, det har sitt opprinnelse i produsenten, innehaver Josef Gevart, som hadde lagd film og fotopapir. Ja, det har vært et interessant yrke gjennom alle år. Hva skjedde etter det firkanta kamera du hadde her? Historien går jo videre, og kameraene kom jo på rekke og rad. Ja. Hva var det neste kamera som kom i historien? Ja, da begynte man å gå over til småbildeformat. Da får vi se hva du har av det. Ja, det er et stort utvalg, men det har jo da... Vi har for eksempel småbildeformatet her, den eksakt da, som har tilhørt en fotograf i belgiske tidene. Og litt historie bak dette kameraet her. Ja. Så det er derfor 24-36 format. Men de tok da 36 bilder på filmen. Du kunne også da få ned til 20. Men så fant en fabrikk på at de kunne utnytte filmen til 72 bilder. Og det kallte det på halvformat. Så den står høll her. Den halvformatkamera, den tar altså da 72 bilder på filmen i stedet for 36. Eller du kunne også velge 20 bilder, da ble det 40. Hvis du ser på de to kameraene her, så har jo den her en veldig stor og lang linse. Typisk journalister. Reportasjelinse, ja. Mens den du har der, den har jo ikke linse helt tatt, det er andre kamera. Nei. Jo, det har linse, men det er fast linse. Ja. Hvilket årstall er vi på nå, tror du? Ja, det er jo nok så sent ut i livet da. Der kan vi snakke om 1980. Å, oh, ja. Ja. Og den er her sånn 1970. Ja. Cirka. Det 24-36 formatet, det blir jo da lansert i masse forskjellige typer. For eksempel i dag så har vi jo Canon og vi har jo Nikon som kjørte på samme formatet. Og alle fabrikker hadde det faste formatet. Jeg har selv vært i filmfabrikken i Köln for å se produksjonen der. Og der arbeider bare svaksynte.
For det går hele tiden da i sånn ultrafløtt lys, og med øynene så store som tallerkenen der. Vi og vi åpne. Litt skummelt å se på. Uffa meg, ja. Så... Det er mange historier i det kameraet der. Ja, dette er historisk for at jeg snakket med... Jeg kjente han som kjente eieren. Han var ansatt i berlinske tidene. Så jeg ringte til han og spurte om han hadde et kamera med god linse, for at jeg hadde bruk for det selv. Mm. Og da sa han, du kan få kjøpt min eksakta. Mm. Og da kan du komme ned og hente det. Men det tok litt tid før jeg kom nedover. Så ringte han og sa til vet du hva, sånn, i natt har jeg hatt innbrudd. Og alt som var i leiligheten er stjålet, men ikke det kamera du skal hente. Og da fikk jeg dette greiene her sånn, med to bitiver. Har du tatt bilder med det? Ja, jeg har tatt med det. Det er ganske fantastisk skarpt. Ja. Og 500 millimeter, det er jo ganske fin, også med speil. Ja. Jeg har også en Nikon med samme. Så gikk det jo da over til mer motoriserte zoomer, hvor vi da kunne zoome elektrisk. Dette er en Olympus, og vi har også da en annen type Olympus, som også har da, nå er jo vanlig med sånn elektrisk zoom. Men det var det første som kom med elektrisk zoom. Kunne vi få kjøre opp i 300 millimeter, tror jeg. Så gikk det vel mer over i mindre kameratyper, sånn som Instamatic og den typen der. Mm. Agfa lanserte jo da en type som heter Agfomatic, som ble en veldig god bestselger. Den skulle da konkurrere med et Kodak-type som hette Instamatic. Var det den som hadde en firkantet blitzen? Ja. Mm. Kubeblitzen? Ja. Mm. Så de to konkurrerte da med hverandre en periode der, mens jeg var ansatt i Agfa, faktisk. Hvem var som vant? Ja, du vet... Agfa hadde jo det problemet etter krigen, at det var en del motstand mot produktene. Så det var ikke så lett å komme inn på markedet med Agfa-produkter. Kodak var jo da engelsk og amerikansk, og hadde en liksom bare mer velsett. Og det var da jeg begynte der å reise for firma etter skolen i 66, så fikk jeg oppleve det at Agfa var litt seier på markedet, som jeg sier. Og så den trengte opplæring først og fremst blant personalet for å kunne levere den riktige filmen på disken. For kunden kom jo også på langt en fargefilm. Og da kom automatisk en gul eske på disken. Men du skulle si at du skulle ta en Agfa-film og legge på disken, og så skulle du si til kunden, det var vel farver du skulle ha. Og da nikket kunden, ja, det var riktig. Så sånn sett så... Så Agfa slet litt i forbindelse med det som var 2. verdenskrig? Ja, man gjorde det. For da jeg reiste ned der så sent som 64, så merket jeg faktisk at det var mange krigsinvalider. Mm. Og når jeg hørte jeg var norsk, så var jeg liksom reservert. Ja. Selv så sent etterpå. Ja. Men jeg greide meg bra der nede, og... fikk en rik opplevelse i foto, så, men reiselivet ble for slitsomt for familien. Så jeg fant ut at jeg måtte gjøre noe, og da med opplært i farger som fotografering, så startet jeg da et fotoatelier i Halden her. Var det i Storgata? 1970. Nei, det var i Bobuset. Ja, det var det, ja. Mm. Da hadde jeg forretning i Bobuset, og så hadde jeg... atelier i Nils Angersgate. Da ble det familiefoto og... Ja, brudebilder og barnebilder og konfirmanter
og reise rundt og rundt hele med forskjellige slags oppdrag fra firmaer. Hvis vi ser på hylla di her, så har du gamle kameraer også, som vi ikke har snakket om enda. Vi har et svært beist her. Den er jo ganske interessant. Det er jo et såkalt platekamera, hvor du har hvor du da satte og lade filmen i mørket. Så lade filmen ned i der, og så lukte du lukket igjen. Ja. Og så kunne du da sette inn i, for da lå det mørkt nemlig i forbindelse med den skiva her. Ja. Og så kunne du da sette inn i kamera og ta med bilder. Dette kameraet her sånn, det var det første jeg ble opplært på når jeg kom på fotoskolen. Ikke for at det var noe fremtid i det, men det var fordi at man skulle lære fra begynnelsen av. Og da snakker vi om 60-tallet. Ja. For da lærte du foto. Ja. Og da hadde du det på skolen også, som en kuriositet for å lære foto. Ja. Og da når jeg var ferdig der nede, så vi var jo 12 stykker fra forskjellige deler av verden. Og da spurte jeg om jeg får kjøpt dette kameraet med meg hjem, og det fikk jeg faktisk. Hvordan fungerer det? Aldri brukt det i min virksomhet. Nei. Kan du liksom fortelle litt hvordan brukte man det? Ja, man kan jo gjøre plass her hvis du vil. Det veier litt. Ja, det veier litt. Da kunne man stille skarpheten her. Da måtte man jo teppe over hodet da. Men på mørket. Det var liksom viktig da, vet du. Ja, det er. Sånn, ja. For å se skarpheten på matskiva. Og da kikket du inn der, ja. Ja. Det verste var at brudefarben stod på huet. Å ja. For at du på grunn av objektivet. Ja. Og så måtte du rette opp etterpå da. Men det var litt vanskelig å fotografere brudet på, som stod på hodet. her hadde du så belgen. Ja, skarpheten her da. Skarpheten, den skrudde du på den der. Den, ja. Ja. Og så er det da sidelengs, eksempel du kan fotografere rundt hjørner. Det var jo moderne den. Dagens kamera kan du ikke gjøre det med. Ja. Og så har du sånn en tråd der, fortell litt om den. Ja, det er celluløser. Hva betyr det? At du kan eksponere bildet når du står siden av kameraet. Ja. Sånn. Der tok du bildet? Ja. Og da var det å gå i mørkerommet da, med glassplata, og så fremkalle den. Og da fikk man et bilde, som du kanskje kan se. Dette er jo et gammelt foto. Nå vil jeg se mot lyset her. Ja. Der har vi en bil og... Ja, det er et haldenmotiv. Da. Jeg lurer på om vi ser festningen her også, ja. Ja. Det er fra Idrefjorden rundt på et sykkel. Ja. Så det er som jeg tok med planfilm. Ja. Og det kunne vel da legge inn to plater på en gang, da, slik at du kunne bare snu kassetten. Så du kunne ta, før du gikk inn i mørkerommet, og så lade på nytt. Det var jo veldig besværlig, men sånn var det den gangen. Men det er litt morsomt kamera. Men du har et kamera som er mindre, men ser helt likt ut. Tenk på det. Det der, ja. Ja. Betjenes det på samme måte? Det er akkurat på samme måten. Den er også, da får du glassplater. Så jeg legger inn glassplata her, bak, og så setter man på bakstykket. Og så kan man da ta bildet, men her var det da lukkermekanismen på denne siden. Vi ser, det var en måte spennende lukken her, faktisk, der. Før man kunne eksponere. Men man kunne også da ta høydeformat på denne her. Men det er akkurat samme prinsippet, men bare liksom enklere format. Ja. Men det å springe rundt med sånn på 17. mai, sånt, det var jo ikke noe særlig populært. Jeg var ikke holdt på det rådet heller. Gjorde du det? Nei, jeg har ikke gjort det. Men
en gång i tiden så är det någon som har haft dem brukt dem på 17 år för exempel. För det var som hade god råd. För det var också billiga saker detta här. Husker du vem som producerade det? Ja, det var Agfa hade ju en från 1936. Och Kodak kom väl strax efter i strax för krigen. Så detta här är en belgisk typ som heter Vario. Och det betyder att det är en variabel locker. Och firmamarkedation det är Getzer av en eller annan märklig. Ikke har vært på markedet siden, faktisk. Du har skrevet litt om historien til fotografiet, og her har vi noe utklipp fra Halden Arbeiderblad. Hva har du her? Ja. Kan du ta opp, og så skal vi se på det. Det viser jo at Holden var et eldorado for fotografer så tidlig som 1850. Og her har vi en fortegnelse over de som jeg har funnet i hvert fall. Mm. Over de fotografene som var fram til 84. Hvordan var det ellers i landet? Ja, det var jo det samme forholdet. Den første som begynte var vel prospektfotografen Nordmann på Hamar. Han var vel en av de første som ga seg ut i landskapet for å fotografere både personer og landskapsbilder. Var det i 1850-tallet? Ja, han begynte vel, den gamle nordmann, han begynte nok omkring der. Ja. Jeg fikk jo oppdrag fra den yngre nordmann, og så fotograferte en del prospektkort her nede, i den tiden jeg drev. Mm. Så en del av de prospektene som er tatt fra Holden har faktisk jeg tatt. Og sendte over da til kunstforlaget som da drev bort i Asker. Som ble prospektkort. Så har jeg et annet kopi fra Halden Arbeiderblad der. Hva forteller det? Ja, det forteller litt, som jeg nevnte, at det var et eldorado for fotografer. Og her var det en utstilling som jeg hadde selv med portrettbilder i Holden bibliotek. Ja, det er forresten to forskjellige tidspunkt. Hvor mange portretter har du tatt? Vet du det? Ja, jeg tok en opptelling her for noen år siden, og da var det vel ca. 30 000 portretter, og ca. 300 brudepar i den tiden jeg drev. Og barnebilder og andre portretter, det har jeg ikke noe særlig tall på. Ja, men det var enormt det du har tatt da. Ja, det er enormt. Ja, jeg hadde et stort arkiv. Jeg hadde 30 000 negativer i arkivet. Og nå er jeg cirka 10 tilbake. Og så har vi et liten artikkel om Haldens første fotograf som du har skrevet. Ja, han var egentlig stenhogger. Og det var jo et eget liv med stenhoggerne der oppe. Du står i ingressen her. Landeveien kom de ved juletider i 1850. Et ektepar fra Nøssemark dro til Fredrikshald for å la seg fotografere. Ja. Og her har vi det bildet som henger på et museum i Sverige. Ja, det er Nordiske museet i Stockholm. Ja. Nils Nilsson fra Dalen og hans hustru Maria Svensdotter fra Sund lot seg fotografere av Plåtolle i 1850. Ja. Ja. Han ble kalt for plåtolle. Ja. For det var plåte, det var liksom å fotografere på svensk. Ja. Er det noe mer spennende i hylla di, ja, som vi kan ja, se på? Ja, det kan man jo trygt si. Alt er spennende her. Jeg kan for eksempel, som parallell til film, ja, så gikk man over til Polaroid. Ja. Ja. Og det første Polaroid-kamera som kom, det så jo sånn ut. Det var veldig komplisert. Hva er et polaroidkamera? Ja, det var slik at man kunne legge inn en film som hadde en fremkalderimpuls. Og når du trakk fram filmen, så gikk den kjemikalien spredt utover fotografiske plater. Og så kunne du ta det ut ferdig i bildet her med en gang. Mm. Det polaroid eksisterer jo i dag også. Man kunne ta en bilde her sånn.
som du ser til venstre oppe, så er det med stereo fortsatt, det vil si at, at man kunne fotografere passbilder og få to like bilder. Mm. Men så ble det senere byttet ut da, i forretningen med fire bilder på det, med det samme, og da ble dette her kamera avleggs, og da prøvde jeg å få solgt dette kameraet her. Og men, da kom en god kollega med Johan Nordahl fra Damhaugen, han var interessert i dette kameraet. Og det ble lagt inn film her. Skal vi se. Sånn. Såpass, ja. Filmen ble lagt inn der. Ja. Så ble trukket fram. Lukket igjen. Og skulle det lukket der lukkes igjen. Og skulle låses. Ja, voldsomt. Ja. Så sier jeg, men før du tar meg hjem, så skal jeg ta et bilde av deg, så ser hvordan man gjør dette her. Jeg satt den på en stol her, og så fotograferte den, og trakk fram bildet på vanlig måte, slik at kjemikalieimpulsen løsnet. Og så tok jeg ut de ferdige produktene her. Du får ta den hjem, sier jeg, så får du se. Men du ser, bildet ble bra. Ganske stort fargebilde. Og da han kom hjem, så hadde han fått besøk av broren sin, som satt hjemme. Og da sier han at nå skal jeg ta et bilde av deg da, og se hvordan det blir. Og han hadde tatt bildet, og så hadde han trukket frem. Og så ble det ikke noe bilde. Og så tok han bildet av kona, og da trukket han frem, og da fikk han bildet av broren. Og da kom han ned i butikken til meg, så sier han at nei, dette her var kompliserte greier, så jeg tror ikke jeg kan bruke dette her. Nei, nei, men det var hårlig, sier jeg. Men nå kan jeg ta bildet av deg, sier jeg, så kan jeg se igjen, se. Og da dro jeg fra, så fikk jeg bildet av kona. Og dermed så ble jeg av med det. Vi måtte beholde det, kameraet. Ja, det var men Polaroid har jo hatt veldig mange lykkesomme kameraer, som ikke jeg har vært noe i besittelse av, anten i det som står der borte, på første hylle der. Ja, hva kan du si om de kameraene, sa du? Ja, de Polaroid-kameraene, det er jo slik som alle eide faktisk på 80-tallet. Ja, forskjellige varianter. Så man kan si at det der sånn, hylla der sånn der en 1980-1990-sak. En annen type som er veldig interessant, det er at det er en sperrerefleks i format 4x4. Det var gjerne 6x6. Og for eksempel Hasselblad fotograferte jo med 6x6. Mens senere så kom da formatet 6-7 med vendbart bakstykke, som jeg har der borte. Rolleiflex hadde også 6-6. Ja, riktig. Men 4-4, det er veldig sjeldent. Det har jeg aldri opplevd uten at jeg fikk tak i dette kameraet her. Og det er veldig pent håndtert også. Et russisk firma forsøkte å etterligne Zeiss, altså Leica. Og de lanserte dette kameraet her. Med såkalt selen lysmåler. Hva er det for noe? Det betyr at det måler lyset rundt objektivet, i stedet for at det måler direkte. Det ble en stor utfordrer for Leica den gangen. Så det er laget på russisk fabrikk. Og så har vi da de kameraene som kameratypen som jeg brukte i atelieren, og det var da Hasselblad. Det var på 6-6 format, 120-film. Så den jeg hadde da fire sånne. To med motor. Og to uten motor. De uten motor de brukte jeg regel på reportasjefotografering, mens i atelieren så måtte den ha med motor for å være snabb, kjapp, i smilet. Ja. Vi er jo 2023, nå er noen entusiaster som bruker det fortsatt? Nei, det er ut av bildet. Ja. Alle fagfotografene, de er jo borte og har sluttet. Jeg var heldig som fikk beskjed via et tysk tidsskrift som jeg abonnerte på, det er fotobilletter, som sa at nå, fotografer, nå må de være våkne.
For at etter dette her, så blir det få av oss. Og da fikk jeg bare heller fikk solgt dette her atelieren min da, til Oslo-firma. Og så begynte jeg da med sideprodukter. Sånn som emballasje for bilder og så videre. Mapper og sånn. I samarbeid med Bårdsen i Halden. Så det var, reiste litt rundt med det. Så, men jeg har veldig lyst til å vise alternativet til Hasselblad. Ja, kom igjen. Og det er en... Det er en imam, ja. Og den kunne da ta bildet på formatet 6x7 i stedet for 6x6. Og det heter da RZ67. Det er spennende kamera. Ja, der har du da automatisk fremtrakt med spole, og så kunne du da vende denne skiva bak her, da måtte jeg da ta ut denne skiva, så kunne jeg da vende bakstykket. Det har nok kanskje satt seg fast etter mange år. Men man kunne vende da høyde og bredde på en måte. Uten å skifte kassett, sånn som man måtte på. Har du brukt det? Det er brukt. Det er... Det ble kjøpt faktisk akkurat i det momentet jeg la ned atelieren. Så det var ikke så mange bilder jeg tok med det. Men det var dyrt. Ja. Med to objektiver og to bakstykker, så var det nesten som å kjøpe seg en bil. Ja. Så det er... Men... Jeg kjøpte jo Winstra Foto. I 1988, etter jeg hadde solgt her, av en kollega som ikke hadde hatt ferie på 40 år. Og han, jeg sa det kanskje var for moders skyld, jeg var besøkt av han som AGFA-kunde da. Og han sa at jeg, så har du ikke tatt ferie? Så jeg, nei, jeg har ikke hatt ferie på 40 år, sånn. Så det skulle vært deilig med ferie. Ja, men ta deg ferie, sier jeg. Så kjøper jeg butikken din. Og jeg reiste hjem og tenkte ikke mer på det, men så ringte han meg dagen etter og sa han at han sier meg sånn, mente du det du sa? Sånn. Ja, det var selvfølgelig bare noe jeg kastet ut av meg, så, men har jeg sagt det, så må jeg selvfølgelig stå for det. Så da kjøpte jeg den butikken der og drev den i par-tre år. Og solgte jeg til et ungt ektepar som hadde gått på fotoskolen på Lillestrøm, som var interessert i det. Så jeg valgte gudbrandstøl også, for et par år. Det er ikke dumt det. Du har laget et fotografiapparat du også? Ja. Det er en lystett poppiske. Ja. Lagde høl i. Så satte jeg ned en sånn en kassett. Og satt i film. Satt den ned her. Og så eksponerte jeg, måtte si da, til de som skulle fotograferes, da, så måtte jeg sitte stille. Ja. Og resultatet ble sånn. Det er personalet på Lemkull ute på Isebakket. Se der, ja. Ja. Men det ble ikke helt skarpt. Det ble bildet. Ja, det ble bildet. Så det var veldig artig, altså. Så det skal ikke mye tid. Nei. Som fotograf så har du tatt bilder av kjendiser også. Ja. Mange kjendiser. Det kom seg av det. Vi får lov til å referere det. Vær så god. Ja, det kom seg av Tore Skogman, den svenske sangeren. Ja. Han var på turné til med sånn seilskipsregatta. Og skulle gå ombord i seilskutet i Drøbak for å bli med i en siste seiling inn til Oslo. Og underholde. Og hadde underholdt, det ble presset sendt til TV. Og da han var på vei hjem, så ringte en av
disse impresarioene og spurte om jeg kunne fotografere Tore Skogmann med på vei hjem i norsk dress. Og det bildet har jeg bak meg her. Og sier at jeg trodde det var spøk, for at det var klokka 12 om natta. Jeg sier til kona at dette er sikkert bare noe sånt gags. Men så var det noe sånt, og sa til meg at de burde møte opp i atelieren og se, for at det er ingen som vet noe om det, annet enn deg og den som ringte. Så jeg reiste ned til atelieren som er halv ett-tiden. Han skulle komme sånn rundt ett fra Oslo, og han kom. Ja. Og jeg fikk tatt bildet som han brukte senere på både omslag på plater og kassetter. Og så han tilhørte et plateselskap som heter Marianne i Sverige, i Karlstad. Og så fikk jeg et telefon etterpå om jeg kunne fotografere vikingarne også. Ja da, senere kan jeg godt gjøre. Ja, de kommer til Halden sånn, og så blir fotografert der. For de var på vei til Oslo. Ja, jeg møtte opp der nede og fikk en hel serie av vikingarne. Og så det gjentok seg flere ganger. Jeg fikk ta bilder av disse i forskjellige formater og til forskjellige gjøremål. Affischer og plateomslag og kassettomslag. Så jeg tok vel en fire forskjellige opptak i løpet av et par år. Og så fikk jeg beskjed fra Sveriges Radio TV 2 om jeg kunne komme bort der og fotografere artister til deres programblad som heter ja, hva var det nå hette igjen? Det var samme som vi har programblad her. Der skulle da alle artistene som skulle delta i TV skulle da fotograferes inn og ha i arkivet. Og da reiste jeg bort der og hadde jobb der faktisk i 4-5 år. Det er ikke verst det. Det finnes jo masse svenske fotografer som måtte jo komme inn fra Halden. Ja, måtte jo komme fra Halden. Det var støft. Ja. Det ble jo masse orkester og masse artister, ja. Vet du, som vi fikk kjent med. Ja. Carola og disse her, han nylig avdøde, ikke kjente, Lasse Berghagen. Og så jeg var med på Skansen. Og tok opptak der. Det var med reprisene så ble det vel 70 ganger. Såpass, ja. Det ble jo en reprise først, og så ble det da opptaket etterpå. På hylla ditt, midt i hobbyrommet ditt her, museets hobbyrom, der er jo noen bilder. Her ser jeg noe. Ja, det er jo Brødrene Lindqvist, ja. Gammel dansgjenget. Ja. Det må gi ut i boken forresten, som jeg har levert bilder til. Jeg kom nå 1. oktober, ja, se det. Så en del av de bildene i boka har jeg faktisk tatt. Så tøft. Åpne opp boka, får vi se. Mm. Lokk opp, får vi se hvordan det ser ut inni her. Her har vi en serie som er tatt i forbindelse med besøket der borte på Nygamalt, på Sirkus. Og så har vi jo da forskjellige. I episode der har vi da Folket, og så har vi da, ja, da Folket og broren. Det var bare tre brødre. Så det er bilder som er tatt ut fra mitt arkiv da. Det her er platecoveret til. Ja. Har du tatt noen av dem? Ja da, alle sammen. Ja. Så bra. Og bak her ser vi også et bilde. Jeg kjenner igjen noen av ansiktene her. Ja, det er vikingarne fra 1983. Ja. Mm. Det er selve sjefen, ikke Christer Løvegren, men han står der. Og så er det da den gjengen som var fra 83 til 86. Ja, se det, ja. Og siden så ble det en del omslag for dem også. Ja. Og i tillegg til dette her sånn, nå har vi snakket om fotomuseet ditt, vi har snakket litt om historien din, du har masse ting du er interessert i. Du har gjort noe som jeg ble veldig imponert over. Du fikk et oppdrag av Riksantikvaren. Ja, det var i 88. Det var mens jeg drev en fotoforretning på Vinser. Så jeg ringte Riksantikvaren etter oppdrag fra den statskirken den gangen.
at i forbindelse med kirkebranner, så ville de ha fotografert interiører og eksteriører som hadde noe å se tilbake på hvis det skulle skje noe med kirken. Og det var i den forbindelsen jeg solgte butikken der oppe. Fordi at det ville jo da ta en del år å fotografere alle norske kirker. Så, mange kirker er i Norge? Ja, det var 3700 som var registrerte på den oppgaven jeg fikk. Det kunne jo ha vært flere, men det var liksom de som var aktuelle med hensyn til interiører og det som sto i sakristier av gull og sølv og så videre, sånn, og målerier og veggmålerier og reliefer og sånne ting, så sto det helt åpent. Så jeg tenkte meg mange ganger om, men så sier jeg at det er ålreit. Jeg kan jo ta jobben, da selger jeg butikken her, og så kan jeg begynne med å reise litt igjen. Og da startet jeg på den åttekantede kirken i Hundorp, som har inskripsjonen over Jehova. Så jeg trodde jeg hadde gått feil. Så jeg måtte tilkalle kirketjeneren og spørre, har jeg kommet riktig? Ja da, det er riktig, sånn. Dette her tror jeg fra gammel tid, så det tror jeg ikke ble noe særlig om. Det var en veldig vanskelig kirke å fotografere da, for jeg måtte ha trappsteger og så videre for å komme opp, for altavla stod så veldig høyt. Og det var en del krucifiks inni der. Så fortsatte jeg opp Gudbrandsdalen, og jeg fortsatte opp Sør-Trøndelag, og jeg var innom Røros og bygden der omkring, og reiste nordover. Og den turen nordover den tok faktisk en hel måned, for det var store avstander. Hva er ditt inntrykk av norske kirker etter å ha tatt den turen? Ja, du tenkte på... Du har jo fotografert over 3000 kirker, ja. Både ute og innvendig og så videre. Ja. Hvilke inntrykk sitter du igjen med etter de årene? Jeg sitter igjen med et fantastisk byggverkssak av disse gamle tømmerkirkene og sånn. Og jeg fikk jo... Jeg fikk jo historier som var mange år tilbake, for det var jo sånn den tiden at kirketjenerstillingen, den gikk jo i arv fra far til sønn. Og det kunne være ofte opp til seks generasjoners historie. Så, og det ble fortalt også det at disse gamle tømmerkirkene, stavkirkene, de tørker inn og treverket sprekker. Og det viste seg at i gammel tid når kirken ble satt opp, så ble det satt opp med vedfyring. Og etter man gikk over til elektrisk fyring, så sprekker tømmeret, og det forfaller. Så mange av disse gamle, fine stavkirkene var på tide å få fotografert, for det var store sprekker og store skjevheter i dette her. Det mest interessante var jo i grunn disse fjellkirkene, som ikke hadde vært besøkt på mange, mange år av folk. Som reinsdyr og sånn hadde gått inn i kirken og søkt ly. Og selv fikk jeg også en veldig nifs opplevelse der, som jeg kanskje til å fortelle om. Så der, jeg ble kjørt ut til Dovre, en kirke inne på Dovrevidda. Ja. Og det satt inn med kolossalt snøtall. Oh, ja. Ja. Og lensmannen kjørte meg inn på sånn slede. Med utstyr, for det var jo ikke elektrisk strøm der inne. Så jeg måtte ha med aggregat og så videre for å få lys. Og så det begynte å snø noe kolossalt, og så ut på natten så ringte han og sa, du, jeg kan ikke hente deg sånn. Jeg kom ikke inn der. Så vi må overnatte til kirken. Og da sa jeg, herregud, skal jeg overnatte her? Og det måtte jeg gjøre da, og det satt inn med snøstorm og greier, og tittet ut, og fikk ikke lukket opp døra heller, for snøen hadde blått innpå. Så jeg fant meg en nattero da, i sakristiet. Jeg fant en gammel sånn, to gamle sånne reinsdyrsfeller til underlag. Ja. Og en gammel sånn prestehagel tok jeg over meg. Ja. Og det blåste kraftig, og klokka var 13:50. Så hørte jeg smell. Og det var disse to lemmene på kirkeklokka som blåste igjen, og til slo klokka to slag. Oi, såpass. Ja. Og da tenkte jeg, nei, du fikk ikke sove mer enn noe. Det kan jeg tenke meg. Ja, det var litt av en historie. Ja, det var litt av en historie. Ja, ja. Så på morgenen så kom de med brøytebil og fikk hentet meg ut der oppe.
Det var mange sånne episoder nedover på Sørlandet og på Vestlandet og så videre som var veldig nifse og opplevelsesrike. Jeg kom jo til en kirke nede i Sognefjorden som sakrosi var full av sauer. Og hadde ikke fått det på mange år. Og der stod det sølv, vaser og relieffer og alt fullt ferdig, dørene åpne. Det er rart at ikke kirken tok mer vare på sakene sine. Altså. Så det var noen sånne få tilfeller rundt forbi? Ja. Men flesteparten var vel oppe? Flesteparten var jo i bruk. Ja. Ja. Så, men kirkesølvet som stod der, og dørene var lett å ta seg inn i, selvfølgelig. Så det var nok på tide at det ble gjort noe med det, for å arkivere det. Ja. Samme året så kom jeg da 1992, som jeg avslutta vel. Da kom også da den store bibelen ut, den i to bind, en sånn folkebibel, den kom ut da. Så jeg har hatt opplevelser i livet, det er helt sikkert. Hvis jeg går tilbake til starten på dette programmet, så ser vi et hav av fotografiapparater fra flere tiår tilbake. Det er litt spennende å gå og se. Her har vi nesten hele historien fra start til den digitale. Fortell hva de har foran her. Dette var vel det første digitale som kom. Det ble jo da slik at man kunne ikke se bildet på baksiden som man gjør i dag. Man måtte sette på en USB-kabel og så vise det på data. Og så kom da, deretter så kom da det med vindu, så man kunne se bildet med det samme og kunne da ta ut og kopiere. Det digitale har jo da fortsatt både i størrelse og i format og enklere. Og da har jo eksempel Nikon vel som startet på 35 mm serien film, som jeg har her borte på her. Og da ble jo da bildeformatet større, slik at man kunne da få et større bilde, og så da vennbar speil da, så man kunne gå opp i høyden og så se bildet man tok. Det er sånn man kjenner fotografi i dag, dette her. Ja, ja. Det er sånn man i dag. Så der har vi da også en del smartphone-kameraer. Blant annet 8 mm. Har du dobbelt 8 år, eller? Det er jo noe som heter det i sin tid. Ja, den er sånn dobbelt 8. Ja. Man snudde filmen. Ja. Jeg kan huske det. Det var en Beaulieu som var den mest ettertraktet. Den hadde da uskiftet optikk. Ja. Mens Agfa kom med sin modell med fast optikk. Men så skulle være en konkurrent da til Beaulieu. Hva kan du si om det kameraet du har der? Ja, det er det første 8 mm vennbar film da, som jeg hadde. Det er en Oymig. Og det hadde da tre objektiver som kunne vendes. Og jeg tok en del filmopptak med denne her. Den fikk jeg mange sånne smalfilmepisoder med som jeg solgte av naturen rundt omkring hallen her, sånn som tjern og forskjellige sånn, blant annet turisten og sånn. Men det var ikke lenge jeg holdt på med smalfilm. Det var en veldig kort periode. Ja, dette er en amerikansk 16 mm Kodak. Hva betyr 16 mm? Det betyr altså at filmen var 1,6 brei, og den kunne da på vanlig 8 mm kunne da dele i to. Det var også 16 mm.
Men her kunne man ikke dele. Her måtte man kjøre hele filmen på 16 mm. Hva er fordelen med 16 mm fremfor 8 mm? Det større bildet, bedre gjengivelse. Skarpere. Ja. Mm. Dette er fra Amerika, sier du? Ja, det er en Kodak. En Kodak-skop. Ja. Har du brukt det? Nei, jeg har aldri brukt det. Men det blir jo mye brukt i skolene. I opplæring i skolene. Og til filmprevisning i skolene. Det var jo veldig populært før i tiden. At man viste film. Og da måtte man bruke 16 mm. Så skulle man ha noen foredrag og sånn, så ikke hadde 16 mm, så fikk man låne det på skolen. Blant annet Armar skole var veldig villig til å låne ut sitt 16 mm. Han Ulsrød, så hadde en god, var en god venn, Ole Ulsrød. Og han ordnet det slik med rektoren på skolen i Armar, at når jeg kom for å låne 16 mm til foredrag, så fikk jeg låne den. Han hadde museum han også? Ja, han hadde det. Men ikke foto. Nei. Det var alt mye annet rart. Men en sånn film i dag er jo data, og det er jo mange som ikke vet hvordan man setter sammen film da. Og ved siden av der så har du noe som vi kaller for skjøteapparat. Ja. Det kunne hende at filmen røk, så jeg måtte skjøte. Og da var det skjøtemekanismen slik at man la filmen sammen, og så hadde man limbånd, klart limbånd, som ikke ville ta noe av kvaliteten på filmen. Jeg husker at når jeg brukte noe sånt nå, så pusset jeg litt på vekk. Ja, på grunn av linen måtte jeg limes i endestrikken. Ja, da kunne man da skjøte det på den måten her. Og da satt filmen sammen igjen, og ja. Da kunne man se videre. Eller, man brukte det også til å redigere da. Ja, det kunne man også gjøre, klippe vekk, for eksempel episoder og opptak som ikke skulle være der. Ja, bytte om på scenen og sånt. Ja. Spennende. Og den kunne da brukes både for dobbelåtte og superåttefilm. Dobbelåttefilm, det var jo slik at det var hullene i fremføringen av filmen gikk på høyde, og på superåtte så var den på bredde, hvis jeg ikke husker helt feil. Vi må jo tilbake til fotografering, og så blitz har vi ikke snakket så mye om. Bak deg har du noe spennende. Ja, det først så kommer det da sånn pære som var utstyrt med sånn stålull. Og når man da antente dem da, med hjelp av en utløser, så gikk lyset av. Og det kunne være veldig uheldig måneder å få disse midt i trynet. Så du har fått det noen ganger? Ja, mange ganger. Og da blir man nesten helt blendet for en god stund. Så enten måtte da fotografering utsettes, eller så fikk man da komme inn en annen dag. Og det har tatt veldig på mitt syn da. Det, men det gikk jo ned etter hvert til amatørkameraene, så ble det jo da lansert mindre med blitzpærer. Og denne her er for en såkalt AG-pære, sånn med en liten sokkel, så man kunne da, det er en AGFA, og var veldig populær. Ellers så fantes vi mange forskjellige utgaver da, og blitzere, blant annet skålblitzere, som man kunne sette pære i. Og man fant også de automatiske blitzene her. Mm. Og så hadde man fast belysning for filmopptak. Men profesjonell fotograf, de brukte ikke de små blitzene, de hadde større ting. Ja, måtte gå på sterkere lys da. Og så, disse her er jo beregnet på stativer da, ja. Disse blitzene har. Og dette har du brukt? Ja, det har blitt i mitt atelier. Vi hadde jo da både bakgrunnsblitz, som vi kaller det, og vi hadde overlys og sidelys, for å få riktig skygge i ansikter og sånn. Det er jo da elektroniske blitzere som hadde en egen utløserkasse som ga strøm til blitzen. Og for å få moderert lyset så brukte man paraplyer foran, hvite paraplyer eller sølvparaply, ettersom man hadde behov.
Og den ble ofte stilt da i motsatt retning til det man skulle fotografere for å få bløtgjort lyset. Da kom altså blitsen via tak og ned. For det ble moderat lys. Det var ofte folk gjorde feil på det, for at firmaer som skulle fotografere, for eksempel Lemkul, som lagde mye rustfritt, store kjøleskap og sånt, skib og sånt, store dører, hadde prøvd seg på å fotografere selv en gang med blitz. Og det vil si at det på skapdøra da, så ble det så en stor hvit flekk på grunn av blitzen. Så jeg husker at det kom en fra fabrikken og spurte råd. Og da sa jeg at det kan alle ikke fotografere direkte, må bruke en indirekte blitz med paraply. Så da fikk jeg jobb med det også. Her har du noe innpakket i plastikk. Hva er det for noe? Det er engangskamera. Det vil si at for å få folk til å ta bilder, så ble det lansert et engangskamera, hvor du da tok 12 bilder, og så leverte du hele kameraet til butikken for fremkalling. Man kunne ikke bruke om igjen. Såkalt varehuskamera. Ble det populært? Nei, jeg fikk inntrykk av at det ikke var noe særlig populært. For at folk trodde at de skulle ta ut filmen, og så var det ikke til å ta ut filmen, og så ble det gjerne lys på, og så ble det fort polert. Ja, jeg har prøvd det også, og kvaliteten var dårlig. Så som så. Ja. Men jeg synes det var artig å ta vare på det, for det er en epoke som har blitt passert. Ja. Det er litt morsomt å besøke deg, fordi jeg har vokst opp i foto jeg også. Ja, visst er det det. Min far har jo vært kjempeivrig. Ja. Mørkerom hjemme og, ja, og fremkalt og tatt bilder av alt mulig han også. Ja. Ja. Så jeg har levd i fotoverden i mange, mange ti år. Ja. Jo, da, vi hadde jo godt samarbeidet vi også med far din. Så jeg har hatt mye glede av hans kunnskap, som jeg hadde dratt nytte av også. Så det er jeg veldig stolt over. Så jeg lærte mye på mørkerommet. Ja. 1, 2, 3, 4, og opp av badet, ja. Ja. Ned i fiksen, ned i skylle, og så videre. Ja, da håper du brukte Agfa fiks da. Bare det. Ja. Bak deg så har jo du utstyr fortsatt. Er det ikke det? Du har Polaroid der. Ja, jeg har eget mørkerom inne her. Ja, og det du har bak deg ligner jo på sånn som er i mørkerom. Og det er den kameraen der? Ja, det ligner. Ja, det er Polaroid. Ja. Det er jo sånne stativ i mørkerom hvor du drar opp og ned og filmer den der sånn. Så. Jeg har et gammelt Agfa inne her som er for automatisk innstilling, skarphetsinnstilling. Ja. På mørkerommet bak her. Så det er ikke så ofte bruk lenger, nei, men når jeg skal ha fram svart-hvit bilder, så er det veldig dyttig. Så det finnes jo enda kjemikalier og sånn å få. Så da bruker jeg Agfa. Dette her er jo et reprokamera for Polaroid, hvor man da har belysningen her. Og man kan heise da opp og ned, ettersom man skal ha skarphet. Ja. Og filmen legger her oppe på kassett, så man da skjøv inn, og så fotograferte, og så da skjøv tilbake og tok ut filmen der oppe. Så dette er vanlig polaroidkamera, men for repro. Og det er den største høyden de leverte da. Den leverte to størrelser. Det er den største, lengste, slik at du kunne gå faktisk få store forstørrelser. Du har jo tatt mange portretter gjennom et langt liv. Ja. På gulvet her så har du et spesielt portrett. Det må vi ta opp. Skal vi se hva det er for noe? Ja, det er et tilfeldig portrett som ikke er på oppdrag. Men han var litt sånn original. I byen her er David Andersen, heter han. Han var fantastisk på fiolin. Og
Han passerte nede i forretningen, da jeg hadde forretning i varehuset der nede. Og så plutselig en dag så gikk han forbi disken, så spurte jeg, kan jeg få ta et portrett av deg? Ja, det kan du gjøre, sånn. Og da tok jeg meg opp i ateljeen, og så tok dette portrettet her. For jeg synes jeg hadde galt litt grann, med disse skjeggstubbene og den svettebremmen jeg hatt med, og så videre. Det var litt spesielt. Så det har jeg hatt på utstilling, blant annet. Og jeg har hatt veldig glede av det selv, at jeg fikk lov til i den tiden han levde, og så ta et bilde av han. Han hadde moped også? Han kjøpte seg moped, og han gikk alltid med motoren i gang, da, men han leide sykkel på siden da. Han tørte ikke sette på den. Ja, sånn er det. Ja. Ellers har jeg jo fått svensk portrettmesterskapet. To ganger har jeg fått svensk portrettmesterskap. Det er en ung halvdame, ja. Som har fotografert i ateljeen som jeg hadde her i byen. Så du har fått noen priser gjennom året? Ja, det har blitt en del. Jeg har gjort det. Ja. Så det er litt artig å se tilbake på når man liksom har dabbet av. Så jeg har også bilder der borte der jeg tok av vikingene, som står der borte. Jeg har en del sånne premier, men det ser jeg ikke på som noe ære, men litt artig å se tilbake på selv da. Det er jo et tegn på at du har blitt lagt merke til. Ja, jeg har jo passert 90 akkurat nå i disse dager. Så. Og så har du blitt respektert fotograf. Ja. Så de prisene forteller jo en del om det. Ja. Jeg har jo en annen utmerkelse som ikke er foto. Det er at hvis man reiser med nattekspressen mellom München og Hamburg 10 ganger, så får man en gave av det Deutsche jernbane, og det har jeg der borte. Det er det eneste nok i Norge som har, tenker jeg. Og da får du et sånt et beger? Ja. Nå kjøper jeg litt 10 ganger mellom München og Hamburg. Nattoget. Og det er rett med nattoget på den strekningen. Det er ikke bare spøk, altså. Det går jo opp med dobbelt så stor hastighet som her. Med dobbelt sett hjul under hver vogn. Og det er nattbar ombord. Og du kan sitte og spille poker med konduktøren. Og så er det noen som slipper ut ølbokser gjennom vinduet når du kommer på serende tog. Og da hører du akkurat en maskingevær. Boksen slår imellom vognene. Så våkner du det, hvis du helt får sove da. Jeg har allerede sovet på den strekningen. Det har vært en liv og en røre, en annen verden. Jeg tror jeg får prøve det toget der enda. Ja, det gjør det. Du har mange permer, og en av permene står det Ekko på. Ja, det var jeg fikk i oppdrag i 78, og så fotograferer varekatalogen deres. Ja. Den begynte jo veldig beskjedent, men så etter hvert så den kom to ganger i året, i en vår- og høstkatalog. Og jeg kan ta 79 da, for å ta sånn. Så ble da den katalogen som ble sendt til kundene til Ekko for å bestille varer. Og vi kan jo ta den siste før de solgte i 89. Da ble det liksom litt annen slags fotografering. Da ble det liksom større bilder. Og en enklere katalog. Ja, utvikling går fremover. Mm. Ja. Får håpe de solgte mye sko da. Ja. Ja, da fikk jo mulighetene her. Ja. Det er et område i Halden som du har en spesiell interesse for, og det heter Damhaugen. Ja. Og her har du en avis som du er redaktør for. Ja.
Og den her kom i 1997. Dette er nummer to. Ja. Årgang fire. Ja, for året. Ja. Nostalgi og humor er sikkert og visst en oppmuntring i hverdag om den er grå og trist. Den var på 24 sider, ja. Og da hadde jeg en sånn redaksjonell omtale, og så hadde jeg forskjellige historier fra Damavund med bilder fra nostalgien. Så den sendte jeg ut til 152 som jeg hadde registrert, som interesserte, og den lengst borte var Canva. Oh, ja. Som heter Inger Johansen fra Damavund, som bodde der. Holder du på med den enda? Mm? Holder du på med avisa enda? Nei, nå er det jo ingen som, av de som bor på Damavund i dag, så er det jo ingen som har noe forbindelse med Damavund. Det blir bare etterkommere, og de har også tatt slutt, mesteparten, etter hvert. Og dermed så var det jo ingen å sende til. Så den opphørte vel for et par år siden. Hvor mange utgaver ble det? 150, ja, til sammen. Ja. Ja, det ble 150 stykker i året fra 55 var det. Fikk jeg mange takkebrev og sånn. Ja, det er hyggelig det. Ja. Jeg sier det var fra 1955, tenker jeg. Ja, det er 1995. Ja. Ja, så flott. Ja. Jeg har jo sett flere av disse du har gitt ut. Og du gjorde det, ja. Ja, jeg har sett det. Ja. Så jeg har fulgt med litt grann da. Ja, riktig. Jeg er imponert. Ja. At du lager sånn et litt fint blad for en liten gruppe mennesker. Ja, da. Det var litt sånn gammel nostalgi og litt halden reklame, da, slik at de ikke glemte hjemstedet sitt som de reiste fra. Jeg bodde jo der til jeg var godt og voksen alder, så jeg fikk med meg den gamle tiden da det var arbeiderstrøk. Så i dag så er det jo et... Ja, jeg kan ikke hva jeg kaller det for noe. Jeg kaller det for... Jeg husker ikke faktisk. Slaraffenland, kaller det. Det har blitt et veldig fint sted. Ja da, visst er det. Ja, da. Festparten av huset er jo pusset opp. Jeg har jo hatt omvisning, vet du, to ganger i året, ja, der oppe. Ja. Og det har alltid vært fulltegnet. Ja. Og utflyttere da. Og barn og foreldre som var vokst opp der. Så jeg kjenner Damavund og Porsnesområdet veldig godt, altså. Så det har vært veldig bra. Og interessant for meg selv også. Ja. Jeg har liksom kommet på minner som jeg i grunnen hadde glemt. Ja, sånn er det. Ja da. Jeg har fortalt om vekkelsesmøter på loften, vet du. Ja. Som bortover. Som jeg har skrevet om også historieboka mi. Vekkelsesmøter på Damavund i gamle dager. Og jeg var for eksempel i den gården som jeg vokste opp i Damstredet 7. Så var det kafeteria. Først var det lønningskontor i den ene leiligheten. Og så var det da kafeteria i den andre leiligheten. I kjelleren var det hjemmebrent bryggeri, og på loftet var det bønemøter. Det var alt i et hus. Ja, det var voldsomt. Og det kan du lese om på nettet. Det ligger ute enda. Hvis du går på Google, og så mitt navn, og så vekkelsesmøte på Damavund, så kan du lese den historien der. Ja, spennende. Ja, det er en ganske morsom historie. Mm-hmm. Og jeg var... Så det var blant annet flere historier fra Damavund, hvor det var bare damavundsfolk som bodde. De andre slapp ikke inn, det var bare slektinger som slapp inn der. Hvor jobba de hen? Søbruks. I nabohus omtrent, ja? Ja. Og Søbruks lå jo 200 meter lenger stort borte. Stort sett alle som bodde på Damavund var tilknyttet til Søbruksforeningen. Ja. Og så hadde de da sprang hjem i pause og spiste middag. Og damene på sortershallen der oppe, de reiste hjem i frokostpause og amma små barn og tilbake igjen på jobb. Så det var en liten historie det også, der oppe. Man kan jo spørre
Hvordan var det å bo der? Men det var vel bra? Ja, du vet, det var et arbeidermiljøområde. Ja. Hvor det var leiligheter til 8 kroner i måneden, som ofte var vanskelig å betale. Helt ut. Så mor sendte meg ned til husverten og spurte om hun kunne betale 4 kroner denne gangen, og så 4 kroner neste gang, og dele opp i 2. Og så ble det handlet hos kjøpmannen på hjørnet på bok, hvor vi skulle gjøre opp hver fredag. Og det var... alle var i jobb. Uansett det var, så var alle i jobb. Og vi hadde alt vi trengte på Damhaugen av forretninger. Det var ikke mindre enn 8 kommunalforretninger i gata. Og såpass, ja. Og 4 bakermestere. Vi hadde 2 skomakermestere. Og vi hadde alt vi trengte, utenat bank og apotek. Bank behøvde vi ikke, det var ingen som hadde penger. Og apotek, der trådte de gamle kjerringene til med gode råd. Med hageblekker og sånne ting, som la på sår og sånt. Det gikk veldig fint. Men som barn, hvordan var det å leve? Masse venner og mye lek? Det var lek ute i marka. I skogen, ja. Rundt omkring. Og vi hadde også da selvfølgelig fotball med hardt knyttet avispapir med hysinger rundt. Som vi leket med. Sparket fotball så lenge den degeren har holdt. Og vi lekte jo, ofte slåss vi med Tistedalsgjengen. Hvor vi hadde også skrevet en historie om i avisa, og det ligger også på nettet. Guttedager på Damhaugen. Vi må lese litt på den greia der. Ja, vi oppfordrer alle til å gå inn og lese både om vekkelsesmøter og guttedager på Damhaugen. Ja, riktig. Vi slåss jo om jentene i Tistedalen, vet du. Og da, den gangen så var det pil og bue og sprettert. Så var det jo alt. Han, Jonsen, kommunalkjøpmann på Damhaugen, han gikk alltid tom for erter. Hvis du hadde ertesekken stående i gården, så ble den røfla som regel. Og brukte sånn sugerør og så sprettert. Mot til Tistedalen. Har du blitt truffet noen gang? Hæ? Ble du truffet mange ganger med erter? Nei, det var sånn uskyldig greier, vet du. Ja. Så det skjøt jo på motparten, men det var jo langt borte. Vi hadde det som reserve da. Men mer enn en gang så har vi rømt fra Tistedalsgjengen, for vi hadde alltid noen gutter etter oss som sørget for at vi kom oss fortest mulig til byen. Og den gangen så var det jo da busser som måtte rykke bakover når bussen ble full, og det var en dør foran. Og så stod og hengte der i sånne stropper der nede på byen. Det var en gang vi var på Rai der oppe, og så på Tillikor, det var sånn Tivoli, helt ytterst ved Pemsjøen der. Og da oppdaget vi at guttene på Tistedalen var etter oss hele tiden, og de følte oss til bussen slik at vi kom på bussen. Men vi var lurer, forstår du, for at vi holdt oss langt fremme. Og når de kom på, så måtte sjåføren at det trekk bakover, trekk bakover. Og de trakk bakover. Og når de kom ned på nyveien, så var det en som skulle gå på, da sprang vi ut. Og så var vi straks tilbake til Tistedalen, og de måtte bli med til byen. Det var litt av en gjeng. Det var litt av en gjeng. Ja. Og da var det bare å vente på den da, vet du. Til å komme tilbake igjen. Og da slukker jeg. Og da rømte vi med tømmebanen da. Som vi har skrevet om. Det var jo sånn tømmetransport mellom byen og Tistedalen. Tømmerenne, eller var det? Hæ? Var det tømmerenne? Tømmerenne som kom i lufta. Å, var det det, ja? Ja, det har jeg skrevet om det. Ja. Skal vi se. Hvis det var tid, da. Ja, ja, tid, ja. Skal vi se... Damhaugen. Ja, det er en del Damhaugen-historier, ja. Førjulskiren på prærien, det er jo Oskleva. Guttedager på Damhaugen, her ser du tømmebanen. Kom der. Å ja, se det. Og her har jeg skrevet en historie med den... tømmerbanen og guttedag på Damhaugen, hvor vi da rømte med tømmerlensa nedover da.
Du satt oppå tømmerstokken, ja. Og akkurat på Nyveien der oppe, der går lensa helt ned i bakken. Og der kunne vi hoppe av, vet du. Men så var det en som heter Egil, kallet Egil i Smia. Han satt for snikkersen i en vajer. Han kom ikke av. Og da måtte vi også bli med, vet du. Og da havnet vi nesten ned på fabrikken her. Og like før vi gikk inn på papirmaskinen. Så masse. Så det er... Ja, det er...